Ja. Halla, baby. What? Hallo. Det er en liten unboxing for når jeg har vært på Voss-Cup. Jopp. Den kjøpte jeg på Amfisenteret. Og denne her. Og vi skal ha den inn. Luna hater det. Jeg hater den ikke. Jeg liker bare med, for vi stod på. Vi ser bakpå først. Nøye. Jakti, Luna. Du sa at vi skulle åpne det med en gang. Du sa faktisk det. Den heter Sweetie Candy Ribbon. What? Sweetie Candy Ribbon? Ja. Og hun her heter Happy Daisy Chrome. Wow. Jeg har overkjøpt dette til norsk. Søte godteri. Jeg må bare komme. Søte godterisleipe. Er navnet hennes. Men du, jeg måtte se den sånn. Jeg ser den. Yep. Og det gjør vi på kamera. Hva er den bakom kamera? Det gjør vel ingenting. Ja, åpne da. Ut av pakken, nesten. Yay! Åh, hun har masse tilbehør. Det gikk lett ut av. Og det er sånn. Hun har en lærerkjeller. Så. Dette her er... Sweetie. Ja, jeg bare kaller henne for Sweetie. Jeg klarer ikke å huske hele navn. Men det er et navn hennes, faktisk. Det andre. Seriøst? Men sånn... det er sånn hun ser ut. Jeg vet ikke. I ansiktet henne er spiraler, og så har hun masse farger i håret. Jeg trodde du skulle si henne spi i ansiktet. Seriøst? Og så er det krøllete, og så har hun tre forskjellige farger på kjolen, eller egentlig fire. Og så har hun en oransje og hvit sko med gul. Og så har hun en rosa sko som er hvit og neongul. Sånn ser hun ut, og så er det hunden. Hennes, det er noe sånn der... hva er det? Tøyhund. Hva? Tøyhund. Nope, det var ikke det jeg mente. Jeg mente pelsen, ja. Den pelsen. Og så har hun en liten sløyf på toppen, og så har hun to forskjellige farger på ørene, og så er hun igjen gul. Og så er hun denne her. Stikkepinn. Jinx! Luna. Som er oransje og rosa. Så det var alt om henne! Wow. Så dette er hun jeg er i en buksa. Ja. Hun husker du navnet hennes? Ikke helt. jeg rev litt sånn av bakken, ja. Hun heter Glade Daisy. Ja. Eller Happy Daisy. Ja, hun heter Happy Daisy. Bare kaller henne for Daisy. Ja, hun heter Daisy, og hun har grønn tights. Gule, fine sammesko. Ups. Hvit, grønn og gul kjole. Og jeg vet ikke hva dette er. Jeg tror det bare er pynt. Siden jeg trodde først det var ørene hennes. Har du ikke innsett at ingen lalalala som ikke har øre. Og så har hun hvitt hår. Og sånn gul. Jeg sier... Hun ser som en blomst. Ja, hun ser som en blomst, rett og slett. Og så larven hennes, det er skjelder hennes. En larve. Som er grønn og har en hvit sløyfe. Hva er det vi kan? Ansiktet til larven synes jeg ser litt som et kattansikt. Og så et hvitt kjede. Hun har en vanlig skinn. Ja. Og så har hun en veske. Og en gul og grønn paraply. Du glemte å si det der om denne. Og dette er
Et smykke som ikke passer. Ja. Som Daisy minner meg veldig om Flowishes. Fordi hun er som en hvitblomst. Men hun er ikke en Pegasus. Jeg vet det. Bare så det jeg har sagt, og da var alt hun forklart om henne. Jeg presser fjeset mitt opp i kamera. Og det var alt om de. Bare på nytt. Så det var alt om de. Yay! Jeg tror... Jeg vet ikke hvem som er favoritt, men begge to er så søte, fordi ja, de er søte. Ja. Hva kan jeg si om det? Det var alt. De liker veldig godt. De liker også veldig godt. Ha det bra! Ha det!